Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så skal vi snakke om siste og fjerde uka i denne månedens bloggserie, som har vært at vi har testet forskjellige livsstiler. De dagene vi skal snakke om nå var vi glutenfrie, og vi begynner da selvfølgelig med å vise dere noe av maten vi har spist, for den uka her har vært veldig hektisk, og vi fikk ikke filme alt. Velkommen til dag nummer 1 som glutenfrie. Frokosten på mandagsmorgen er klar. Vi skal bare spise eggerøre med litt tomater ved siden av. Frokosten i dag er 2 brødskiver fra det brødet Guro bakte i går, med makrell i tomat på. Dagens lunsj er 2 glutenfrie knekkebrød med makrell i tomat. Og skal vi se, det glutenfrie knekkebrødet jeg spiser er det her. Det er Vasa gluten- og laktosefri. Lunsj i dag blir en tomat- og avokadosalat som jeg bare tatt litt pepper over og balsamico eddik. Og så skal jeg ha med en muslibar. Og så tok Guro med de her fra hotellet for at de er glutenfrie. Så da skal jeg ta med dem som et mellommåltid også. Jeg har fått middag hos Kino Moi, så da har jeg bare tatt litt grønnsaker, og så er det skinkestek, var det det vi sa? Ja, skinkestek. Skinkestek! Middagen vår i dag er potetstappe uten mel, og så er det, hva heter det her, julepølse, som også det sto på pakka at han var glutenfri, og så har vi bare litt rødkål til. Før vi startet denne uka her, så skal jeg jo innrømme at jeg kanskje tenkte at dette ville bli den letteste uka. Og det har det for så vidt vært også. Jeg bakte brød som vi har brukt til frokostene. Vi hadde en pizzabånd som vi lagde pizza av. Det har jo blitt ganske mange bra produkter i butikkene nå, som er glutenfrie. Men det er kanskje lett for oss å si som skulle ha det i 4 dager. De som på en måte er allergiske mot gluten, synes kanskje det er litt vanskeligere. Dette er jo bare for moros skyld for meg og Guro. Vi skal jo ikke, altså vi er ikke allergiske mot gluten, så vi skal ikke kutte det ut. Men det er også en grei ting å gjøre innimellom, synes jeg da. Spesielt siden vi vet at det er noen av dere som ser på videoen vår som er glutenallergikere, og da er det jo veldig fint å på en måte kunne, ja, vise frem litt sånt også. Nå fikk vi ikke hatt noe mat på lørdag med noen glutenfri oppskrift, fordi vi har vært i London. Men vi har det allerede på kanalen, så ja. Vi kan linke de under her. Pluss at det vi kan gjøre er at vi kan prøve å bli litt flinkere til å ha glutenfrie oppskrifter på mat på lørdag. Ha litt veganske, vegetarianske. Så at vi prøver å få inn litt mer varierte mat på lørdag-videoer, det kan vi få til. Ja. Men bortsett fra det så er det egentlig ikke veldig mye mer å si om. Altså, jeg synes denne uka her gikk veldig fint, fordi vi hadde forberedt oss litt og kjøpt inn litt av produktene på forhånd. Det var, og det gjorde det jo lettere. Ja, det har gjort det lettere, men vi feilet litt med det at ikke vi ikke fikk filmet så mye av maten, fordi ja. At det har vært veldig hektisk. Pluss at vi har vært på jobb og sånn, og vi kan, ja. vi kan ikke filme mens vi er på jobb. Nei. Det blir litt feil. Så det var kombinert med det at vi, holdt jeg på å si, jeg har jobbet 8 timer hver dag, så skulle vi reise, så det har vært veldig mye forberedende der. Vi har vært og besøkt mamma, vi var farmor, bestfar. Så det ble litt hektisk der en liten periode, og da går ting i glemmeboka. Jeg synes dette har vært en veldig fin bloggserie. Jeg likte den veldig godt. Ja, vi feilet litt på veganere, men det skal vi gå inn for å prøve en uke til senere, mest sannsynligvis i januar, og da tar vi en hel uke, og da skal vi virkelig være litt flinkere. Nå har vi kjøpt oss kokebok i London som vi har tenkt å bruke, men bortsett fra det så er vi veldig glad for at dere synes den bloggserien her har vært veldig morsom, for vi har fått veldig mye positiv respons fra dere. Husk å komme med forslag på andre bloggserier som dere har lyst til å se, for vi fortsetter med det neste år også.
Tusen takk for at dere så på den videoen her, og så snakkes vi. Ha det!